Velkommen til det tredje og siste webinaret før selve datoren der du må søke deg inn på videregående er. Mitt navn er Geir Åre, jeg er rektor på Oasen Strømme. Og med meg så har jeg... Hanna Kjøstvedt, og jeg er tidligere elev på Oasen Grunnskole. Og Runa Furre, jeg er med som prosjektmedarbeider for Oasen videregående. Veldig bra, veldig hyggelig å ha dere med. Forrige uke så hadde vi en besøksdag, ja. Og da hadde vi var litt usikre på mange elever og mange foreldre som kom innom, men vi ble positivt overrasket, gjorde vi ikke det? Det var jo en høydare, det var jo en kjempedag, det var jo pizza, det var rømmedressing, hvitløksdressing, brus, kaffe, det var jo bare godsaker, gode folk, veldig god stemning der altså. Ja. Tett på trangt inn i lokalet i perioder der. Absolutt. Så det var gøy. Og så synes jeg kanskje det aller gøyeste, det var denne geografiske spredningen. Ja. For som dere hører sikkert på dialekter, så er jeg litt vestnifra. Jeg kom fra Kvinesdal, men vi hadde faktisk en kar som var på besøksdag litt lengre vest enn Kvinesdal. Ja. Han var helt fra Flekkefjord. Og så hadde vi jo... Hvor langt øst? Det var helt til Risø, så vi har jo nesten hele spektret her fra vest til øst i fylket vårt, og det er jo utrolig gøy, for det viser at interessen for Oasen videregående spres over hele fylket, og det er interesse for å komme og bo på hybel, og bli en del av lokalmiljøet på søndag. Det er veldig spennende. Det er veldig gøy. Ja. Og rett før vi begynte den besøksdagen, så var jeg med i... et sånn byggemøde, så at vi holder på å bygge den nye skolen, for det regner med de fleste har fått med seg. Men jeg var inne i bygget for første gang, og det var ufattelig gøy. Kult, da. For der hadde skjedd mye. Jeg kunne gå inn i klasserommene. Nå var ikke tette veggene, men jeg satt opp sånn systemvegger, og det var rørleggere der, det var elektrikere der, og det begynner å ta enormt form. Så det var spennende. Så nå kan du se for seg hvordan det faktisk blir. Det er veldig kult. Så du sto inne i klasserommet, inne i lærværelset, og rett og slett koste deg. Det gjorde jeg. Ja. Og det var, og ikke minst det ene rommet som vi har tenkt å ha som sånn storsamlingsrom, jeg har lyst til å ha en scene, jeg har lyst til å ha slagverk, jeg har lyst til å ha en bass, en gitar, sånn at elevene kan få lov til å utfolde seg. Så hvis det er noen som kan spille, og ikke minst synge, så må du jo få begynt. Det er viktig. Ja, absolutt. Men, hva er det som skiller Oasen videregående fra en annen videregående skole? Nei, det er jo... på Oasen så ønsker vi å reise på, som vi har nevnt i tidligere webinar, vi har jo lyst til å reise på tur. Altså, bli kjent tur, og da er det ikke kun idrettslinjer som reiser for eksempel på sine kanoturer og overnattingsturer, men det er hele skolen. Så vi ønsker jo at vi skal være en skole som har et skolemiljø som er godt kjent, da. Spesielt på den turen her, hvor vi reiser på å bli kjent tur. Som jeg nevnte tidligere, trøtte tryner på morgenen, og sene gode kvelder. Og så skal vi også reise til utlandet da, i andre klasse. Ja. Veldig gøy. Det er jo ingenting som er så magisk som å våkne tidlig, litt sånn klantelt, litt sånn på sensommer. Det er en god start på et skoleår. Definitivt. Absolutt. Men andre ting når det gjelder videregående, som er litt annerledes med Oasen kanskje, sammenlignet med en annen videregående. Absolutt. Det er jo litt sånn at vi ønsker jo, i og med at vi er en ny skole, å teste litt nye metoder. Ikke sånn at vi skal teste noe helt vilt nå, det skal jo være grunnet i hva andre skoler har prøvd, selvfølgelig. Mm. Men det gir oss litt frihet til å være litt fleksible, og jo at vi kan ta eleven sine innspill på alvor, da, og teste litt forskjellig. Mm. Det er klart at du som sitter der hjemme, og som vurderer å begynne her, og kanskje skal begynne, vi vil jo gjerne høre på det. Sånn at hvis du har noen sånne klare ønsker om hvordan vi skal legge opp undervisninger, så er vi såpass lettbeint at da prøver vi på det. Ja. Og så har vi nevnt fagdag før. Ja. Hva betyr det? Fagdag er jo det at vi har en hel dag med et spesifikt fag. For eksempel engelsk, hvor du da har teamet sammen med hele skolen og andre som da har engelsk. Mm. Så det vil også si at det er ikke kun på tur hvor du er sammen med hele skolen, men også i hverdagen, sånn at du blir godt kjent da, og vi får et godt klassemiljø. Og det gjør også at du får på en måte en god, holdt jeg på å si, connection, men du får et veldig godt forhold til læreren også, fordi at du får vært med forskjellige typer lærere. Mm. Veldig bra, Runa. Men jeg har lyst til å høre litt med Hanna, for det at hun har jo gått på en Oasen-skole, ikke videregående, for det har vi ikke hatt før, for det begynner vi med nå. Men kan du fortelle litt om hvordan det har vært å gå på en kristen friskole? Det kan jeg.
Jeg har jo faktisk gått hele 10 år på en kristen grunnskole. Så du er svart belte i sånne kristne skole? Ja, veldig. Ja, og det var flere måter jeg merket at det var en kristen friskole. Sånn helt konkret så kan man jo nevne morgensamling og storsamling. Det var veldig fint. Hver morgen så startet vi med en liten andakt eller et bibelvers, en bønn for dagen. Eller noe som læreren delte med oss. Og det var en veldig sånn myk og fin start for dagen, så det likte jeg veldig godt. Godt å høre, godt å høre. Ja, og så i tillegg så hadde vi da en skoletime hver uke som var satt av til storsamling. Der vi møttes litt flere klasser og hadde et litt møte og ja, hadde det gøy sammen, snakket om livet, snakket om Gud og ba sammen og sang sammen. Mm. Så det var veldig fint. Og det var dette klasserommet her, vet du. Når jeg snakker om denne scenen jeg har lyst til å bygge, og med slagverk, altså, få det litt ordentlig. Ja, det er veldig viktig. Hvis vi kan fortelle et konsert på deg, det hadde jo vært helt magisk. Det høres veldig, veldig, veldig bra ut. Men i tillegg til dette så er det jo sånn at alle ansatte på Oasen VGS er kristne. Og det vil jo da på en måte, det vil jo vise seg i undervisningen der det er naturlig. Vi har jo noe som heter synliggjøringstillegg. Og det betyr egentlig bare at lærerne kan trekke inn de kristne verdiene i alle fag faktisk, der som det er naturlig. Og dermed så blir det jo litt sånn mangfoldig undervisning. Og man får på en måte sammenlignet litt med den kristne tro der som det passer seg da. Veldig bra. Veldig viktig. Godt å høre. Yes. Vi har gjort mye rett, høres ut som. Ja, det synes jeg også. Det er veldig bra. Men vi må snakke litt om miljøet på skolen, og det miljøet vi ønsker å bygge. Ja. Runar, hvordan skal vi gjøre det? Nei, det er jo sånn som da Hanna nevnte her, at i og med at de ansatte er kristne, så vet du som da elev litt hva du går til. Altså du vet at du møter trygge, gode voksne som har et kristen grunnverdi, og som da ser deg og ønsker å vise deg kjærlighet, og som rett og slett har lyst til å danne et trygt skolemiljø. Og det håper vi skal smitte over da på elevene, sånn at elevene også går videre og kan se hver enkelt, og ha god aksept og rett og slett tåle hverandre da. Ja. Og ha et godt og trygt skolemiljø. Og da har jeg lyst til å skyde inn med denne setningen som vi snakket om litt på, ja, på forhånd. Ja. Og det jeg mener faktisk at det viktigste med skolen, det er det du kan når du har glemt det du har lært. Jeg skal si den en gang til. Det viktigste med skolen, det er det du kan når du har glemt det du har lært. Og det betyr at når det har gått x antall år etter du var ferdig på skolen, så har du kanskje glemt de detaljkunnskapene. Men det som gjør det til et helt menneske, det er hvordan du møter verden, hvordan du oppfører deg i møte med nye folk, hvordan du samarbeider med andre folk. Det er det som danner skikkelig karakter, og det har vi jo også inn i de 3 K'ene i Oasenskolen. Nå skal ikke vi dra gjennom alle de nå, men det handler jo om karakter. Ja. Og ikke sånn vitnemålskarakter, men karakter. Vi har snakket litt om de 3 utdanningsprogrammene vi har. Og da tenker jeg vi kan begynne med å vise et lille klipp fra en video, og så kommer vi tilbake igjen om et par sekunder. Nå skapes det historie i Kristiansand. Høsten 2023 åpner vi videregående utdanning ved Oasen skole Strømme. Og det er første gang vi tilbyr videregående utdanning ved en kristen skole i byen vår. I dag er det 150 elever her på Oasen skole Strømme. Og høsten 2023 så skal det stå klart et sprell nytt flott bygg. Våre utdanningsprogram er idrettsfag, helseoppvekst og studiespesialisering. På Oasen VGS får du en spennende og lærerik hverdag med skolen som har kristne grunnverdier i bunn. Hvis du vil ha mer informasjon, så sjekk sosiale medier, sjekk nettsida og ta gjerne kontakt hvis du har noen spørsmål. Da fikk dere sett litt av de linjene som vi tilbyr. Og det nærmer seg jo med stormskritt 1. mars, for det er en viktig dato. Ja, det gjør det. Ja. Søknadsfrist. Ja. Og bare for å skylle inn det som elevene får ut, jeg tenkte til å begynne med at 1. mars, det var at du måtte være ferdig innen februar. Sånn at når februar var slutt, så da gikk det du hadde valgt inne på Vigo, det ble sendt. Men sånn er det ikke. Du har faktisk til og med 1. mars til å flytte litt rundt på det, og ikke minst å flytte Oasen videregående opp på første valg. Yes. Det har du. Og det kan du jo da gjøre på vigo.no. Der kan du søke oss, og der er det jo de linjene som vi har nevnt, og som du så i filmen. Studiespes, vi har idrettsfag, og vi har helseoppvekst. Og vi har faktisk også, som eneste i Agder, helseoppvekst med breddidrett. Yes. Veldig spennende linjer.
Og jeg tror det kan bli skikkelig bra, altså. Det er vi stolte av. Og det som var veldig kult med åpen dag, det var at det var folk som hadde lyst til å søke alle linjene. Så alle var representert. Mm. Det var veldig bra. Det er veldig gøy. Mm. Og så har vi jo, så selv om fristen er 1. mars, skulle det være sånn at det er flere ledige plasser etterpå, så har vi løpende opptak etterpå det. Sånn at hvis du kommer i midten av mars, eller om det så skulle være så sent at august kommer, og du finner ut at jeg skulle jo valgt oasen, så er det å ta kontakt. Mm. Men i utgangspunktet, 1. mars, det er bare å søke. Yes. Lykke til. Absolutt. Så da er det egentlig bare for oss å anbefale å gå inn på vilbli.no, kikke litt rundt der, eller på Oasen VGS sin hjemmeside, og så kan du få mer informasjon der. Og ta gjerne kontakt. Hvis du trenger mer informasjon, Runar å få tag i, er på skolen stort sett hver eneste dag, kan om så jeg komme innom, men send en mail eller hva som helst. Så er det Benedikt også. Terje har ordnet sikkert sånn at det kommer på skjermen navn og nummer og mail til Benedikte, så de kan ta kontakt. Yes. Så er det jo sosiale medier. Ta kontakt der. Vi er på Facebook, Instagram, TikTok. Ta så følg med. Mm. Følg med, for da er det ny informasjon som kommer der. Mm. Og dette blir veldig spennende. Så ikke vær redd for å ta kontakt. Vi ønsker å komme i kontakt med dere og gi så gode svar som vi bare kan. Ja. Og da var vi velkommen til slutten av det tredje og siste webinaret. Ja. Tusen takk, folket, og lykke til med valget.